Greia med podcasten er å fronte det at alle er like mye mennesker, uansett. Vi inviterer jo folk som vi mener har noe viktig å si. Så det er jo det vi snakker med dem om også, hva de gjør, hvorfor de gjør det. Og ofte så handler det jo om empowerment, ta plass, likestilling, menneskerettigheter, og hvordan de jobber for å gjøre verden bedre. Og så er jo mine og Ida sine innspill og tanker også inn i det her, og så blir det en veldig fin og viktig samtale. Power Ladies. Mm. Hvor lenge har du drevet med den, og hvorfor ville du starte opp den? Hva er liksom kjernen i meg? Hva er det jeg brenner for? Hva er det jeg kan lage en podcast om som på en måte hele tiden vil kjennes riktig da? Og da faller det tilbake til dette med rollemodeller som jeg har savnet selv. Jeg har savnet at noen har på en måte kunnet inspirert meg til å tørre å gå etter mine drømmer og bygge selvfølelse og selvtillit. Og liksom gi meg det siste ekstra dyttet da. Og jeg opplevde jo som ung egentlig ikke ha så mange kvinnelige rollemodeller. Akkurat nå så er det kvinner og, som er min kampsak, men jeg brenner jo for å på en måte bryte med barrierer på mange som forskjellige måter. Jeg er et menneske som har mange interesser og som bryr meg om mange forskjellige ting, men det som gjerne står meg nærmest da, det er dette her med likestilling, og da tenker jeg egentlig ikke bare på likestilling mellom kvinner og menn, men egentlig at alle skal føle seg inkludert i samfunnet, og jeg synes det er så forferdelig å se liksom, at samfunnet i dag bare, det er så mange som er ekskludert da, det er liksom bare kun en boks, og det er ikke alle som passer inn i den ene boksen. Har du noen tips til hvordan man kan på en måte heve stemmen sin da, i et samfunn der det er mange barrierer da? Jeg tror alt kommer tilbake til det å bygge, altså få mestring, om det så bare bittesmå mestringsfølelser, for det bygger selvtillit, og jo mer selvtillit du får, jo mer hard hud da blir du, bare tryggere og tryggere i deg selv også. Så det vil jeg anbefale, ut av komfortzonen, så mye som mulig. Det handler vel egentlig om å bare bli komfortabel med å være ukomfortabel. Ja. Det er der det starter. Bare det å liksom gjøre litt nye ting, og utfordre seg selv, og kanskje man finner ut at shit, det her må man gjøre mer, og det her var jo egentlig skikkelig fint. Ja. Det er ikke noen forskjell på hva vi gjør, og hva andre mennesker gjør. Så det er å drite ned fordommer og barrierer gjennom å prate om det vi gjør, da, er med på å på en måte heve andres kompetanse rundt at vi er bare vanlige mennesker vi også. Hemma, det kan være en viktig skilde da, til å kunne få satt ord på det her. Og at det også kan være en måte man kan, som lytter da, lære mer om de her strukturene på en engasjerende måte, med både humor og følelser og egentlig alt det da. Det som kjennetegner de ulike gjestene vi har, er at de selv kanskje hører til en minoritetsgruppe, at de er opptatt av rettighetskamp, og at vi er opptatt av å kjempe hverandres kamper.